Er det fri bar? Ja, det duss her. Det Malvin Nøsen og... Er ikke det han der Christian Valen? Er ikke det han fra A1? Men det som skjer nå, det jo at vi skal ha konsert på Barakoa. Og for min del så dette her faktisk en merkedag, fordi nå kan jeg endelig registrere meg på Tono. Man må kunne vise til at man har hatt konsert for å få registrere seg på Tono. Vi skal jo, det meg, og så det Petter, og så det Berge først og fremst da, som skal rappe, og så skal du spinne og skratche. Jeg skal spille hestelyder. Ja, du skal lage, det det du skal. Ja, jeg skal det. Du skal trykke på en knapp og lage hestelyder. Ja. Ja, og Mikael er hype man. Hopp! Hopp da. Og vi skal ha konsert. Hopper alle sammen. Ja, jeg kan ikke hoppe, for jeg skadet. Ja, men det jo publikumskapet. Jeg skadet. Nei, ja, så dette her blir helt toppen også. Dette blir toppen. Men vi får signere her inne vi også, eller? Ja, jeg vil ta den her. Det ikke sånn at man får signere selv om det lokal. Det Toko Backstage. Dette ikke Toko Backstage. Dette den beste backstageen jeg har vært på i min rap-karriere. Oi. Her var det jo. Halla. Rap-karriere. Her det, jeg tror, som jeg skjønte det på TV, så det free. Det free drinks. Ja, ja, men da bøtter vi. Da bøtter vi. Så lurt for det for oss. Berge, du glad til å rappe? Hva slags rappelyder skal du lage? Breng, breng, brong, breng, bing, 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 bong, bong, hihi. Ja, det blir fett. Hvordan rappelyder skal du lage, Petter? Jeg vet ikke. Enten så gjør jeg sånn som Berge, eller så blir det mye sånn. Nice, man. Jeg har jo, det litt vanskelig for meg, for jeg har øvd inn en del lyder, men jeg har jo slått meg litt nylig, så kjevepartiet litt sånn stramt og vondt. Så det blir litt sånn 50 cent på meg, men jeg tenker jo, det en del sånne rap-lyder man kan den. Sånn grynting egentlig. At det mer, egentlig nesten mer sånn nesa som står for liksom... Ja, da kjører vi da. Hvor er skuldermarking gravy? Ja, han kommer hvert øyeblikk. Så jag köpte mig nog fler. Vi tog för den här så påstade jag fortsatt.
Så kan du stå din mentalist.
Shopping i garasjen i Borgenås. Disse kidsa her klikka
50.000 på bankforeningen, så blir det jævlig bra. Den som vipser 50.000 til kreftforeningen og bankforeningen i dag, kommer gratis inn på Askerjam nummer 2. Det er jævlig unngangsbrett.